Hei sånn og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny tips og triksvideo her I dag. I dag så tenkte jeg skulle vise dere hvordan dere laster med CC og mods, fordi det det en god del spørsmål om. Så det jeg da vil starte med, det mods, og da pleier jeg å bruke modesims.info. Jeg vil legge til den linken under videoen her. Så da kan du velge da mellom The Sims 2, The Sims 3 og The Sims 4. Eller du kan søke ved å da trykke på download oppe her, og her kan du også velge hva du vil ha. Eller du kan søke på det du vil ha. Så hvis jeg for eksempel da søker på pregnancy, så vil du da se at jeg får opp 45 items på The Sims 2. Hvis vi da bytter over til de her, så kan vi da velge The Sims 3 eller The Sims 4. Når vi da har funnet den modden vi ønsker, så det viktig at du alltid leser igjennom før du laster ned. For plutselig så kan det stå noe viktig informasjon der. For eksempel hvis det noe ekstra du trenger å laste ned, eller som du ser her, hvordan du installerer det, eller du kan se hvordan du laster, eller hvordan du bruker det. Det veldig mye du da kan få informasjon om modden inne her. Så da trykker vi da på files borte her, og laster ned den. Før jeg da pakker ut, så vil jeg også vise dere hvordan man laster ned CC. Da har jeg da funnet fram hår her fra thesimsresources.com. Da igjen, det veldig viktig, les det som står her. For eksempel her så vil du da se at mesh ikke inkludert. Og at uten mesh så vil ikke fila funke. Så derfor så det da viktig, da ser du da her at linken til meshen står der. Så da laster vi ned også den her, da bare kopierer vi den og går inn I en ny fane. Når den linken har blitt åpnet, så vil du da se at du kommer inn på en ny side. Der hvor CC'en veldig lik, men samtidig ikke helt lik. Det her meshen. Så da trykker vi da bare på download her. Det gjør vi da på begge to. Når alt da lastet ned, så går du da inn på PC'en din. Og da åpner du opp da opp den nedlastingsmappa som du har ting I. Så som vi da ser her at to av tre ting vi har lastet ned, det kom da I en package-fil. Men så det en ting som da kom I en zippa-mappe. Da høyreklikker vi da på den og pakker ut alle. Hvis du ikke får opp det valget, så må du ha enten 7-zip eller WinRAR. Og det kan jeg også legge til I link under den videoen her, hvordan du gjør det. Så da tar vi de tre filene her og klipper ut den og legger det inn I dokumenter, Electronic Arts, The Sims 4 og mods. Når spillet ditt da åpnes, så vil du da få opp en sånn liste hvor du da ser alle modifikasjoner og spesialinnehold som du har installert I spillet her. Så når du da går inn for eksempel da I CAS, så vil du da få opp to nye valg her. Så da trykker du på den eller den. Den første her jo da meshen, og da vil du da se at den har forskjellige farger, mens den andre har litt andre farger, litt sterkere farger enn. Det vil altså si at det en recolor. Det derfor den da trenger mesh for å fungere. Da håper jeg at du har fått litt bedre svar på hvordan du laster ned CC mods I den videoen her. Og så ses vi igjen senere. Ha det bra!